Stjernen gjestet Hamar, Olamfi og Storhamar søndag kveld. Stjernen hadde et håp om å reise hjem med noe i bagasjen, men det håpet ble revet vekk allerede i den første perioden. Storhamar går opp til 1-0 allerede etter 1-24. Erik Børresen er sistemann på pucken, før André Paulsen setter inn to skåringer for hjemmelaget, da først etter 8.55 og så to minutter før pause, noe som gjør at stillingen inn mot den andre perioden er 3-0 til hjemmelaget. I den andre perioden fortsetter Storhamar å presse. I powerplay kommer 4-0. Mats Mostu er målskårer for Storhamar. Men hjemmelaget hadde mer å by på i denne perioden. Eirik Skadstammen ville også komme på skåringslista. Det gjør han ett minutt før perioden er omme, og Storhamar leder 5-0. Stjernen reduserer en gang i den siste perioden ved Stian Kvistgård, men kampen har i realiteten vært avgjort lenge. Storhamar vinner 5-1.